Men de hadde ikke mer 30 starten, men de sa 32 lag. De var nødt til å bruke starten. Kom igjen, Snorre! Kom igjen! Kom igjen, Snorre! Nå er vi i gang i det scenario som vi trodde. Kom igjen, Andreas! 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 Kom Det er en fin start nå. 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 Det er en fin start n